Da er det Norgesmesterskapet i poker 2023 i Slovakia, i Bratislava. Og med meg så har vi denne fantastiske buketten med vakre, jeg vil jo nesten ikke si mennesker, men legender. Stig Moen, Sverre Krogh Sundbø og mannen selv, Frode Fagerli. Sverre, du har fortalt meg at du har vært med i alle Norgesmesterskapene som har vært, ikke bare på norsk jord, men overalt i hele verden. Altså, det har blitt litt sånn feilaktig kalt et Dublin-NM når det egentlig er et utenlands-NM. Altså, eller som man sier i andre sporter, her har vi kanskje inndørs-friidretts-NM. Vi har også et utendørs-friidretts-NM. Jeg vil påstå at dette er det med de tunge historiske røttene som vi har som bokspillere hjemme. Og det ikke flåste ment, det faktisk helt alvorlig. Jeg startet å spille dette NM-et under en tribune på Valhall I gamle dager. Jeg vet ikke hvor mye Frode vil at vi skal snakke om akkurat det ennå, men etter hvert så har vi beveget oss fra en gammel tribunekultur til Sverige, hvor vi har vært over flere år. Birmingham I England, vi har vært I Dublin. Jeg synes det helt passende at vi faktisk nå beveger oss over til det som Bratislava og Slovakia. Hvordan havna vi her, Frode? Ja, det mye som skjer I verden, både her og der, men hotellet som vi har nå vært på I 10 år, det ble da et flyktningmottak for ukrainere, så plutselig så måtte vi rett og slett ut og finne et nytt sted, og det ikke så lett, for jeg ganske mange som skal spille kort. Så da har jeg vært litt rundt I Europa, og dette det beste stedet jeg fant. Nå har de stått på huet her for å klare å innlosjere alle mann. De har bygd et helt nytt pokerom. Det 140 pokerbord her, så jeg tror vi skal klare å tilfredsstille alle norske som har tatt turen over hit. Det blir nydelig. Og Stig, du har jo kommentert NM siden forrige årtusen, eller et eller annet, I hvert fall. Du ser I hvert fall ikke sånn ut. Men hva gleder du deg mest til denne uka? Altså, det jo sånn, Frode jo sikkert mest spent av alle på hvordan dette her skal gå, for det har jo vært, som Sverre var inne på, at vi har flyttet litt på oss opp gjennom historien. Og det jo alltid når vi kommer til et nytt sted, så det jo ingen som forberedt på hva dette faktisk uansett hvor flink Frode til å forklare dem hva som kommer til å skje, så undervurderer de alltid, for det første, hvor mange som kommer, hvor, jeg håper å si, hvor mange som... ja, ok, jeg kan si det. Hvor mye de drikker, altså rett og slett, og... Det går en del kaffe og mineralvann. Ja, det gjør det. Det gjør det. Så, nei, altså, og jeg gledte meg veldig til å komme hit til et nytt sted. Jeg var veldig spent, akkurat som Frode, og jeg var jo en tur I Slovakia I fjor høst, og stortrivdes I byen. Jeg synes det en fantastisk, koselig by, og de gjør jo... en kjempeinnsats, alle de som jobber på dette fantastiske stedet for å få dette her til å fungere, så jeg tror det kommer til å gå fint, men jeg tror alle litt spente nå. Jeg tror kanskje at det største kultursjokket, som du også nevner, det de tilstedeværende I Slovakia. Altså, for det første så det de som skal arrangere her som får dette inntoget, som ikke engang kommet enda, jeg ser konturene, men også de lokale pokerspillerne I Slovakia, fordi at her kommer det en bøtteballett av en invasjon av vikinger fra nord. De tar med seg forskjellige kulturer når de drar på tokt. De kan virke mer interessert I å ha det hyggelig og fokusere på det sosiale enn de til å spille kort. Men når de møter nordmenn over cash game I turneringssituasjonen og tilsvarende, så får de seg en realitetsforandring, for at nivået som kommer ned hit, det vi sender av norske pokerspillere til Bratislava, holder så skyhøyt internasjonalt nivå, at jeg gleder meg at vi kommer I gang og virkelig får lov å følge dette på nært hold, fordi at kvaliteten som kommer til å stå I sentrum, den enorm. Og det altså, som du inne på, Sverre, vi har jo så mange strålende resultater, og ikke engang alt, altså alle har hørt om VSOP-vinnere og sånne ting, men vi har jo så mange som gjør strålende resultater internasjonalt, rundt omkring I Europa, I Amerika, I Asia ikke minst. Noen av de navnene, Stig, hvem det du gleder deg til å få kommentert I løpet av uka? Nei, det faktisk som du inne på det, nå det for mange til å egentlig begynne å nevne, for skal du nevne igjen, må du si alle, og da kommer vi til å sitte her en halvtime, men det altså, og det som har imponert meg mest nå I det siste, jeg gleder meg veldig til å kommentere 8-game-turneringen, for I Mixed Games så har nå Norge blitt en ledende nasjon internasjonalt, vi har de som anses som de beste Mixed Games-spillerne I verden, og dette jo ganske utrolig med tanke på hvor lite land vi og igjen, det var vel den der utviklingen at Hold'em
det begynte alle å kunne, og det, der det jo en høy varians, det det jo I poker generelt, men disse sylskarpe hjernene som setter seg ned og begynner å løse disse mixed games, altså studspillene, altså dusty som chipper, og alle disse for vanlige pokerspillere, de rare spillene, begynner å løse dem og gjort det på en mestlig måte, sånn at de har massevis av verdensmestertitler online. Det en europamester, Tobias Leknes, vant jo en turnering, satt og spilte heads-up med Torstein Iversen, og de to har vel 8 NM-titler mellom seg, og så satt de og spilte om en EM-titel, og det ble til slutt Tobias som flaksa seg ut av den duellen. Men ja. I hvert fall ifølge Torstein. Ja. Bare flaks. Jeg vil bare trekke fram en ting der også, Mathis. Altså, det som så gøy med Tobias, og kanskje det jeg synes har vært mest fascinerende med hans reise, selv om vi har flere som har vært store profiler lenge I disse spillene, jo hans ekstreme vilje til å dele. Altså, han har jo gått inn nå som ny pokerpresident, men den legacyen som han tar med seg inn I den rollen ved å være den personen som har gjort 8Game til allemanns eie for nordmenn, holde camps, turneringer hvor han gir bort absolutt alt han har tilegnet seg info. Vi må ikke glemme at poker har vært et hemmelighetsspill. Altså, her har vi sittet med informasjon som kan loppe motstandere for penger, og med unntak av at man deler bruddstykker av det I forum eller bøker eller tilsvarende, så har man beholdt noen av hemmelighetene selv. Tobias Leknes, vil han at det skal bli et miljø for pokerspill I Norge som så sterkt, og at hvis han får lov å bidra til det, så han mega lykkelig, og det at han fortsatt da I verdenstoppen, selv etter å ha gitt bort all kunnskapen sin, det får vi heller bare tåle. Kan jo ha noe med at det, selv om du får masse kunnskap, så det din egen evne til å faktisk bruke den kunnskapen som delt med deg til å lykkes, det ikke alle som evner til. Det grunnen til at noen sitter her og ikke har kort og skjetonger for. Frode, har du fått sovet noe særlig de siste dagene, og hva skal til nå de neste dagene for at du skal få sove litt mer? Da må jeg bli slått ut alle turneringene, så får jeg sove lenge. Neida, men jeg har sovet bra, men det alltid litt stress sånn I innkjøringen. Det nå det mest spennende, liksom, om alt ruller som det skal. Men storinnrykket tror jeg ikke kommer på tirsdag, så nå har jeg noen dager nå på å bli vant til vi som her nå. Jeg har planer om å spille turneringer selv. Hvis det blir for mye kaos, så dropper jeg det, men planen jo å spille alle NM-øvelser jeg kan selv. Starter det allerede med heads-upen, eller? Starter med heads-up nå om noen minutter. Hvordan vil det være, Stig, hvis du må sitte og kommentere sjefen din på TV-bordet? Nei, jeg skal vel trå varsomt, tror jeg, men jeg skal være litt forsiktig. Og det verste jo Sverre skal jo spille også, så hvis Sverre og Frode møter hverandre heads-up. Tenk deg dream-setupen, og så får Sverre mot Frode på TV-bordet? Ja, han vært helt håpløs, spør du meg, sånn han den seieste. Altså, man ser jo på Frode som en action-jack. Men det noe jeg skal si at vi har spilt heads-up før? Det helt riktig, han har slått meg I heads-up I storturnering, når det har vært to igjen tidligere, men han jo så seig. Altså, folk går jo fortsatt på finta til Frode Fagerli om at han en gale Mathias, men få han inn I det formatet her, så ser jo hvilken pokerkompetanse som faktisk ligger I bånd. Og det som også fascinerende den kreativiteten som han utviser. Jeg synes alltid gøy å se Frode spille heads-up, fordi der føler jeg at han får et ganske kult utbytte av den ekstreme repertoaret som man har å spille på pokermessig. Jeg har sagt det før, jeg kan si det igjen. Frode Fagerli, han var ute tidlig med det han kalte speider. Det var å by en big blind inn I potten, altså på etter flopp. Og det jo det som har blitt GTO nå, så Frode var jo langt forut for sin tid. Det var før det, altså solvere, det fantes ikke datamaskiner engang på den tiden. Så han har alltid vært... Det var en sånn fullkort. Ja, fullkortmaskiner. Jeg tror jeg plukker opp av Torstein Iversen. Jeg skal til å si at jeg har jo sittet I treningscamps I gamle Norsemen, hvor jeg satt med Torstein og Frode og tilsvarende, og det å skulle forholde seg til Torstein Iversen sin poker filosofi I typ 2006, den var alternativ. Men Frode var jo den som raskest var inne og plukket opp der også, før vi andre skjønte en meter av hva de gutta holdt på med. Men det setter folk ut, ikke sant? Når det ligger masse penger I midten, så blir du liksom minste du kan bli, så bare, hæ, hva han driver med nå? Og noen da prøver jo å bløffe, eller de liksom... Du får masse rart spill av det, og det kan du utnytte av, du kan gjøre det til og med når du har gode kort, dårlige kort også. Ja, nå det unexploitable, så ja. Nå kan du ikke utnytte det lenger. Jeg gikk til jo.
Men gutta, nå det hvert øyeblikk klart for å faktisk se folk spille poker, ikke bare sitte her og prate om poker. Så tusen takk for praten. Dette her, jeg gleder meg vilt til NM de nesten to uker, halvannen uke. Jeg håper at alle dere der hjemme som sitter og følger med på dette her, som ikke i Bratislava, ta flyet til Slovakia, kom deg til Bratislava, kan også fly til Wien for øvrig. Men hvis du ikke får tatt turen, så følg i hvert fall med oss på PokerNM på YouTube.